Som sommeridrettssjef så er det spennende å være på pararytter, paradressur. Det er en krevende tid for rytterne fremover for å kvalifisere seg til Paralympic i Tokyo. Og det er spennende om vi greier å kvalifisere et lag. Det betyr fire ryttere. Og er det fire ryttere som kvalifiserer seg, så får de jo delta individuelt. Og jeg tenker med glede tilbake på Rio, når vi kapret både en gullmedalje og en sølvmedalje. Fantastisk opplevelse og veldig imponerende. Så det er godt å se det i praktisk aktivitet i Kristiansand her. Og de skal jo gjennom mange konkurranser fremover i et kvalifiseringsløp. Og der er jo Olympiatoppen veldig interessert i at de skal være best forberedt til Paralympic. Og da trenger vi jo å vite hva det kreves i praksis. Og for min rolle så er det jo viktigst da å oppleve litt og se utøverne, trenerne, lederne i aktivitet. Og skjønne mer når vi sitter på møterommet og diskuterer hva som kreves. Det å bli kjent med par av ryttere er jo veldig fascinerende. Å se hvordan de mestrer situasjonen oppe av hesten og er i samspill med hesten. Og de er jo klassifisert i forskjellige funksjonsgrader. Og det å oppleve alle gradene er også veldig spennende og imponerende. Og her ser du også når de trener utenom hesten, altså på ball, på matte, så kjenner vi igjen mange av treningsmetodene som utøver gjør i andre idretter. Og så ser jeg jo at det er ekstra krevende å ha den roen oppå en hest. Så det er veldig artig å være her og se det.